Integrasjon er en matematisk operasjon som utføres på en matematisk funksjon. Ved å utføre denne operasjonen finner man en ny funksjon. Man sier at man finner funksjonens integral. Integrasjon brukes blant annet også til å beregne areal og volum. I GeoGebra er det også mulig å utføre integrasjon. Og vi skal nå starte med et eksempel hvor vi ser på funksjonen f av x er lik x opphøyd i fjerde minus 3x opphøyd i tredje pluss 2x pluss 1. Og vi starter da med å tegne opp denne grafen til funksjonen som du kan se at jeg har gjort her, hvor vi har fått opp grafen i da grønn farge. La oss først regne ut den ubestemte integrale. Det gjør du ved å begynne å skrive i inntastingsfeltet, da integral. Vi velger funksjonen integral funksjon, altså den første. Og der det står funksjon, endrer vi da til navnet til funksjonen, som er f av x. Du kan også bare skrive f. Når du har gjort dette, trykker du Enter, og du vil nå få opp grafen til integralet uten konstantledd. Grafen til integralet er noe vi vanligvis ikke har bruk for, men det er greit å vite hvordan du finner den i GeoGebra. Men da vi ikke skal bruke denne videre, bruker vi bare skjulemekanismen, slik at vi har det vi skal ha fokus på. Det vi gjerne har mer nytte av å regne ut, er det bestemte integralet. La oss først beregne da denne. Vi skal da ved hjelp av GeoGebra finne da det bestemte integralet mellom x er lik 0 og x er lik 1. Du starter med å skrive inn integral i inntastingsfeltet her oppe. Når du nå har fått opp denne menyen, velger du deretter integral funksjon start slutt. Her velger du f for funksjon, da dette er navnet på funksjonen vår. 0 for start, da det er 0 som da er startpunktet. Og 1 for sluttpunktet vårt. GeoGebra vil da beregne det bestemte integralet mellom 0 og 1 når vi nå trykker Enter. Dette integralet vil også tilsvare arealet av de avgrensede linjene x er lik 0, x er lik 1 og grafen. GeoGebra skraverer området og angir også svaret både her i grafikkfeltet, men du kan også finne det her i algebrafeltet. A er lik 1,45. GeoGebra kan også brukes til å finne arealet mellom to kurver. Hvis vi går litt tilbake og fjerner litt av det vi har til nå, så kan vi gå over til dette eksempelet på hvordan vi kan beregne arealet mellom grafene til funksjonene da f av x som vi til nå har jobbet med, men vi skal da regne ut arealet mellom f av x og den nye da grafen til h av x som er x pluss 4. Her kan vi se at h av x kommer opp som en rød linje. Det vi ønsker nå er å beregne arealet av det området som er avgrenset av grafen, altså området her inne. Vi må først finne skjæringspunktene mellom grafene. Det gjør du på samme måte som vi tidligere har gjort, med da skjæring mellom to objekt. Grafene skjærer hverandre i dette punktet og punktet her oppe. Når vi har funnet skjæringspunktene, kan vi finne arealet mellom grafene ved å gå i inntastingsfeltet og bruke funksjonen integral mellom.
Og da funksjon, funksjon, start, slutt. Pass på at du erstatter den første funksjonen med grafen som ligger øverst. I vårt tilfelle er dette h av x. Vi skriver da h. Den andre, altså denne funksjonen, er da den nederste funksjonen, som da erstattes i dette tilfellet av f av x. Vi skriver f. I feltene start og slutt erstatter vi i dette tilfellet med x-verdiene da minus 1, som da er start. Og den andre x-verdien 3 på slutt. Dette er da x-koordinatene til skjæringspunktene. Området mellom grafene kan vi se nå blir skravert. Og hvis vi nå trykker Enter, så vil da arealet av området vises både på grafen og i algebrafeltet. Og dette er da slik du kan jobbe med integral i GeoGebra.